Mais il faut vivre, c'est ce qu'on me croque. Patrick Alfonc. Bisqué. C'est nous à cette nuit, peut-être, mais quand j'ai dû réveiller un son de mégo. Fili de l'art, peut-être. Bien. Tu es une princesse. Jeg bare overnatta borte, rett og slett. Overnatta borte? Men jeg må gå, jeg. Må du det? Ja. Hjem til den unge kjæresten din? Hun er vel snart russ? Mamma. Men var hun jenta? Var flott, hva? Ja, hun var veldig flott. Veldig pen. Kanskje litt ung. Det det nå for tiden. Jappa! Ja, det deg, ja. Emma min, som en skikkelig fan av deg. Fan? Hun liker deg, da. Å, fan har jeg vel aldri sagt før. Kunst, det betyr å kunne! Ja, ja, ja! Du må suge, du må ikke blåse. Hvordan var han da? Ville omtenksom? Har ikke du noen venner på din egen alder som du kan henge litt rundt med? Idiot! Jeppe! Nazi-pikk! Du blir jo kåt av hva som helst, du.